Jeg har vært i klubben her i cirka 15-16 år, tenker jeg, kanskje 17. Og det som er fint er at vi kommer sammen og er kjente og har et sosialt samvær og kan snakke sammen, vi kan spise litt sammen, og vi er her 2,5 timer, og vi får høre litt avislesing, og vi har et sted å gå en gang i uka. Og når du ikke har noe annet, så er det mye. Jeg synes det betyr veldig mye for meg, og jeg tror det betyr mye for andre også.